Vi er i Danmark! Vi er ute på Vilsmo, hva gjør vi da? Vi tar opp kamera og filmer det. Mat og te og da vi er ute på Vilsmo, vi kommer ikke hjem igjen. Ok, folkens. Vi er i Danmark. Hallo, Theodor. Vi er på Vilsmo. Vi finner ikke veien, så vi må finne veien. Kanskje vi skal svinge inn her? Så vi skal ikke gå den veien? Det er feil vei. Heldigvis har jeg min. Nei, hva er det? Heldigvis har jeg min. Snackships! Jeg har... Vi er sponset! Ikke. Kims ostepopp! Dette kan bli en lang vei. Oi, jeg sølte ostepopp! Dette, ass! Jeg tar ikke løser, ass. Det var veldig lett som tok en gigantisk omvei rundt her. Ja, det tror jeg. Vi finner ikke... Ja, det, vi har gått en sirkel. Men vi skal nok finne veien hjem. Theodor, har du høye håp for denne turen? Nei, ikke heller. Vi er da. Så det er noe positivt. Skandukssenteret, vi startet. Ja, vi er tilbake der vi startet. Hæ? Hei! Dutta du meg? Du dutta meg? Ja. Ja, jeg vet ikke om vi kommer oss hjem. Men det er bare å håpe da. Dere, jeg er usikker på om... Vi klarer å komme oss hjem uten Google Maps. Danmark er et ordentlig rart sted. Nå er vi på rett vei. 30. Nå er vi på rett vei. Ja, vi har funnet skiltet til 30. En av fem hint. Det blåser. Det er sant. Vi går tilbake der vi startet. Ok. Så da... Med havet? Ja, fordi man må gå den veien av havet. Så var den veien det selv der, ja. Da tenkte jeg feil. Da er det bare å gå. Nei. Vi var mer sånn der henne. Jeg føler meg. Er det ikke kult at vi har vlogg, folkens? Jeg føler meg forvirret. Det er første vloggen min. Ja, jeg føler meg også veldig forvirret. Det er meg der. Du må gå henne. De! De husker jeg. De går og ballene. Åh, de ja! Ja, men de er sånn overalt. Det er nøkkelen til vår suksess. Ja, jeg tror det må være inn der. Nå burde jeg ikke spise deg. Nei, det kan jeg være enig. Nei, Danmark, det er et rart sted. Det er liksom... Man finner aldri veien, vet du. Ja, og så er det nesten ingen trær. Nei, men det er jo noe trær henne, og der da, med sånn. Ja, men altså, jeg hytter. Men jeg tror det må være henne her. Katt. Hva er katt? Der borte. Der er det en katt, vet du! Der, ja. Den viser oss vei. Her gjør den. Det kan ikke jeg finne. Nei, den er nok her, Renette.
Ja, men jeg er sikker, kanskje vi må gå litt lenger. Mats og Thea, du er ute på Vilsbo! Episode 1. Skrangla rundt i Danmark. Yes, nå har vi nesten funnet gata. Eller nabogata. Vent, gikk ikke vi der? Hvor da? Ja, havet er der. Du, nå tror jeg vi har funnet veien. Men, ja, vi skulle kanskje ha filmet når vi gikk hen til det stedet som vi var da. Men det gjorde vi jo ikke. Fordi, ja, det gjorde vi ikke. Da var vi ikke ute på villspor, og da var det ikke så gøy. Nei, det var ikke der likevel. Det var ikke en sånn merkelig sving her. Det var det ikke, på den som der vi gikk. Ja. Skal vi gå der? Ja, det lurt. Følge havet. Så kommer vi oss... Vi kommer oss fram. Ja. Yo, yo, yo! Nå går vi over det her fjellet. Til humpen. Den lille humpen. Det ganske stort fjell. Jeg har fortsatt ostepoppen min. Selv om jeg har mistet litt i sted. Skilt? Ja, det var det. Jeg er sikker på at jeg skal være lenger inn der. Ikke løp fra meg da! Han slipper unna. Jeg tror kanskje han slapp unna. Han har funnet det. Han er helten. Skjøt du meg med fingerpistol? Hva er det du skal? Hvor er det du skal, Theodor? Vi skulle jo liksom være ute på villspor. Theodor da. Og så løp han inn i solnedgangen. Nei, jeg har ikke solnedgang, men det går fint. Nå kjenner jeg meg igjen. Ser du hvor er den? Der var den, ja. Nei, den var ikke der. Nei, det var feil. What? Danmarkfjell? Hashtag Danmarkfjell! Men da var vi fremme. Ja, vi var. Ok, ha det. Hvordan slutter man å filme? Det er en brannhydrant.